Det er umulig å definere hva kunst er. Og svaret på det må jo være det at det finnes egentlig ikke noe svar. Kunst er i konstant bevegelse. Det er i konstant forandring. Kunstbegrepet er ikke noe som er statisk. Og til enhver tid definerer man kunst på forskjellige måter. En av de viktigste temaene i arbeidet mitt, det er jo det at livet til kvinner i Kina er veldig annerledes fra livet til kvinner i Norge. I Kina så er det jo sånn at kvinner er på en måte, de har ikke den samme friheten, hverken til utdanning, til jobb eller seksualitet. De er i en man's world, og de er dominert av det og sliter med det. Og derfor er veldig mange av kvinnene mine motivene, der er kvinnene bundet. Samtidig så er det jo det helt motsatte som skjer i Norge. Der er jo kvinner totalt frie. De får all den utdanningen, økonomien som de vil. Og den friheten som kvinner har i Norden, den er også en seksuell frihet. Og dermed så får man på en måte to vidt forskjellige tolkninger av akkurat samme motiv. Og det er den dobbeltheten som er i livet, som jeg synes er da interessant å kommentere og gå i dybden gjennom maleriene mine. Mange av bildene mine er jo basert på fotografier, og jeg bruker ikke modell. Og jeg tror dette er kanskje sånn veldig mange malere jobber. Man går på internett, man tar bilder derfra, eller man bruker bøker og blar i de. I mitt tilfelle så er jeg veldig opptatt av en japansk fotograf som heter Araki, og han er veldig kjent for sine bilder av kvinner som er bundet. Og det er et tematikk som passer da inn i mitt arbeid. Basert på bildene til Araki så lager jeg ofte mine egne skisser og har en haugevis med skissebøker. Og så tar jeg digitale bilder, går inn i Photoshop, bearbeider de der. Og da trykker jeg de bildene på lerret, og så begynner jeg å male på de lerretene. Det aller største grunnen til å være skeptisk for hvorfor man skal bli kunstner, det er jo på grunn av økonomien. Økonomien er noe man overhodet ikke vet noe om. Man lager jo sin egen jobb. Man blir jo ikke ansatt som kunstner noen sted. Man skaper sin egen jobb, sine egne utfordringer. Og hvis man er heldig, og det er noen som er interessert i det man gjør, så kan du få solgt dine arbeider. Men et galleri tar nesten 50% av salget. Da sitter du igjen med 50%, og så skal du skatte av det. Så det er en tøff yrke, og det er kanskje det virkelig grunnleggende spørsmålet et ungt menneske i dag må stille seg. Hvorfor vil jeg bli kunstner når jeg kommer til å tjene veldig lite? Og statistikken er selvfølgelig mot alle i den forstand at det er veldig få som overlever som kunstner etter 10 år. De som greier seg, de greier seg oftest veldig godt. Og da må man på en måte analysere og se hvordan er det de har greid å profilere seg og markedsføre seg. Det beste er jo selvfølgelig å ta en utdanning som alt mulig annet. Og ved å ta en utdanning på akademinivå, så får man en fantastisk grunnleggende kunnskap om hva kunst er for noe, og hvordan man skal kanskje tenke. Og det er tenkingen som er det mest interessante. Teknikkene kan man lære seg etter hvert, men metode og måten å tenke på er det sentrale. Kunstneryrket, den er en kjempeutfordring. Og hvis man har drømmer om å bli kunstner, så skal man følge sine drømmer.